Hva tenker du om arrangementet hittil i dag? Det har vært en fantastisk dag. Det har vært veldig fine forhold over fjellet. Og det har vært en glimrende konkurranse mellom eliteløpere fra World Cupen og langdistanseløperne som går i Ski Classics. Men jeg tror alle sammen som har gått over fjellet har hatt kjempefine forhold i dag. Har vi møtt på noen problemer? Nei, vi har ikke hatt noen arrangementsmessige problemer, så alt ser veldig bra ut så langt. Hva er det da? Hva synes du om det? Nei, det gleder meg selvfølgelig. Det er virkelig det vi trenger. Etter at vi i fjor måtte avlyse, så er det jo midt i blinken at det går etter planen opp og skinner i år. Tror du årets vær vil trekke flere hit neste år? Ja, det håper jeg virkelig. Og dette er både god Norges reklame og skireklame. Tusen takk.